Hils på søstrene Terry. Her har vi Terry 480 Sport. Og dette en båt som står utstilt her på Helsinki-messen til en utstillingspris på 14.490 euro, som tilsvarer en pris rundt 150.000 kroner cirka hjemme. Og da den utstyrt med en Honda 60 hester på hekken. Dette en god messepris her da. Den koster normalt rundt 20.000 euro, står det her på dette skiltet på finsk. Men selv om finsk ikke så lett å forstå, så det jo mulig å forstå tallene her. Og denne her da en søster med et litt annet overbygg, en litt større skjerm og en kalesje. Ellers ganske lik. Denne har da fått benevnelsen Bowrider, og vi ser her jo sitteplasser forut. Med 50 hester så koster denne 13.490 her på messa, mens normal pris litt under 19.000 euro for denne båten her sånn. Så det altså en båt til under 200.000 kroner. Som jo gjør nytten da, med å dra ut på fjorden. Og med 50 hestekrefter så får man sannsynligvis en god fart på dette her også. Så vi her en sofa akter. To føreseter, eller seter i kjøreretningen. Og så en sofa forut. Da med en kalesje over, så det en båt man kan bruke både i solskinn, men også sitte litt beskyttet hvis det kommer litt vind og regn.